Det her er slalombakken i Karasjok. Det er kanskje ikke Mount Everest akkurat, men jeg kan love dere at det er bratt. Nå lurer jeg sikkert mange på hvem er det som har skremt meg opp ut på slalombakken sent på kvelden, altså, til å pine seg selv opp denne bakken, altså. Vel, sannheten er at jeg har vært stor i kjeften på Facebook og sagt at jeg skal klyve opp denne bakken. Og når det kommer sånn folkekrav, og de krever sånn fotobevis, men hva er vel bedre enn en filmbevis? Og det er en hilsen til Stig Rune Sæter. Shalabais. Til dere som lurer på hvor bratt det er egentlig slalombakken i Karasjok. Vel, la meg si det slik. Det begynner med fritt fall, og så blir det bare brattere og brattere. Så han glemt klatretøv hjemme. Står jeg på toppen av slalombakken, og du lurer vel på, var det slitsomt å klyve opp hit? Vel, egentlig ikke. Ikke det hele tatt. Og til deg som lurer på hvorfor jeg gjør dette her, vel, noen flyr modellfly, andre mater hunder, andre drikker, noen går rundt melgjauri, mens jeg liker å klyve opp slalombakken i Karasjok. Ha det!